Ja, god kveld, god kveld. Det var Hans i Osen tilbake her. Jeg sa jo det at jeg skulle komme tilbake til dere senere med en anledning. Og den fikk jeg nå. Så jeg tenkte jeg måtte innom og låne det her nymoderne teknologiske greiene. For sånt har ikke vi oppi utbygda. Nei. Det har vi ikke. Men det var en historie jeg tenkte jeg skulle dele med dere. Ja. Om den gangen da han Peder i dalen. Han har sånn han Peder oppi dalen. Han har en sånn sag. Så han driver og sager med materiale og sånt. Folk i bygda som vi i bygda kjøper fra han. Ja. Så hadde han Selmer, brennevinssjef. Han var på vei oppover med noe av sitt siste produserte brennevin som betaling for noe materiale. Han skulle skifte ut noe på ene naustveggen. Så for han opp igjennom dalen. Han hadde noe med seg i lerska på innerlomma, vet du, så han drakk jo selvfølgelig litt på tur opp igjennom den der fylle hunden der. Men på tur hjemme, vet du, så skulle han ta seg et par skikkelige støyter. Når han så prestkjerringa kom gående lenger ned i veien, da var han snar å svelle unna og gjemme flaska på innerlomma igjen. Ja, hva tror jeg, altså. Hvis prestkjerringa har sett at han har skjenkt seg, da har det vel blitt styr. Men du veit, det var jo dømt til å gå galt. Så mye som han har skjenkt seg, ustødig som han var blitt, den tullingen. Så det endte jo opp med knall og fall. Et nokså stygt fall. Og det endte jo opp med ei anklagelse på antastelse. Og så har prestkjerringa Så kan tru det at han lensmann Olaf, han flirte jo godt i det gubben til prestkjerringa. Så han pastoren, han presten i bygda, kom da bortover til han, og så fortalte det her, og la inn en anmeldelse for voldtektsforsøk. Og så prestkjerringa det fugleskremselet der. Jeg må nå flire. Jeg kan ikke gjøre annet. Men prestkjerringa var ikke helt enig med presten, og hun sa som så til han lensmannen at Selmer, han får sin straff den dagen han skal tale til Gud. Men det gikk ikke gubben med på, nei. Han krevde at lensmannen ga han ei straff. Det endte da opp med ei bot, ja, og beslagleggelse av apparatet. Og du vet, når han Selmer fortalte meg det der, det første jeg tenkte var, dæven, hvordan i faen skal det gå på neste festen nå da, når ikke vi får noe brennevin? Hva vi skal da ha i kaffen og blandevannet? Hva i verden skal vi gjøre med det? Vi har ikke noe behov for blandevann hvis ikke vi har noe sprit å ha i det. Det blir litt en fest i utbygda. Så ettersom jeg har nå alt
materialer liggende klar, så la han Selmer inn en bestilling på apparat. Og så tenkte de at ja, etter den bota som han har fått, så har han ikke akkurat råd til å betale for seg. Så da tenkte jeg jo det at, dæven, nå har jeg også en god mulighet til å få meg gratis sprit. Og det ble det. Ja, for peng, det har jeg nok av. I hvert fall nok som jeg klarer med. Og slipper jeg å kjøpe, så blir jo kjæringa glad. Ja, jeg blir så steikegrå. Men jeg får komme tilbake og fortelle dere flere historier neste gang jeg stikker innom på besøk. Ha det bra så lenge da, folkens. Ha det bra.